Kristine, studieleder på studiet. Hva betyr det egentlig å være studenttillitsvalgt? Det å være tillitsvalgt, det betyr at man bryr seg om egen og andre studiehverdag, og at man tør å være med og påvirke. Det er klart, du kan sitte i kantina og klage over utfordringer i studiehverdagen din, men det hjelper ikke å komme med gode løsninger hvis de som kan hjelpe deg ikke hører dem. Det handler ikke om å presentere statsbudsjettet i et fullsatt storting, men det handler om å påvirke de små og store tingene i studiehverdagen her på HSO. Det er vel kanskje ikke helt sånn det foregår. Er det her det er party? Og kanskje ikke helt sånn heller. Men her på oss også, så er det kort vei mellom studenter, lærere og ledelse. Som studenttillitsvalgt så kan nettopp du ta opp dette her om som går på læringsmiljø, studiekvalitet, om det er vurderingsformer eller undervisningsformer, eller hva det skal være dere interesserer dere for. Det er klart, det kan virke som fryktelig tidkrevende arbeid. Men det går helt fint an å kombinere det med studielivet ditt. Og så er det sosialt og veldig lærerikt. Og ikke minst så er det veldig, veldig verdifullt å ha på CV. Jeg er HR-rådgiver. Jeg jobber veldig mye med rekruttering og får tak i de beste arbeidstakerne. Utenom jobberfaring ser vi blant annet på CV-en om de har hatt tillitsverv. Har de et engasjement i fritiden sin eller i studietiden sin? Så forventer jeg også at de har et engasjement i jobben sin, og det ønsker vi. Jeg styrer i barnehagen. Jeg ser jo etter om søkeren har vist engasjement i form av tillitsvalgt verv og andre verv ellers i samfunnet, om det gjelder for ungene sine, og at de viser engasjement og at de stiller opp. Sånn som jobben vår, så handler det om å ha engasjement i samvær med ungene, men også i personalgrupper, og i for den øvrige driften, for å være med og dra hverandre, holde hverandre oppe, og gjøre det lille ekstra, så har stor betydning for oss å jobbe i barnehage. Jeg rekrutterer ledere og fagspesialister til næringslivet på Haugalandet. CV-en den blir jo nøye lest gjennom, selvfølgelig, og erfaring blir jo viktig. Folk som har lite erfaring, som er ferske fra skolen, det vil jo andre ting kunne bety en god del. Altså at de har engasjert seg i studietiden, og at de jobber i den tiden, og vær der. Er du den som vil snakke på vegne av mange? Da må du stille deg som studenttillitsvalgt.